Da var vi tilbake igjen, og da skal vi faen over til i tegning eller drawing. Hvis jeg klikker på globusen, tekker new, klikker på den, får en opp, så kan vi ta med alt titelfeltet. Den som en har, jeg kan velge noen til de andre, men det er i hvert fall den en har på plass. Ok. Så skal vi se, det er A3, og da kan en godt holde seg til. Så kan vi kalle den her for... skal vi se. Kan ta høyreklikke på den, så kan vi ta rename her. Kan vi kalle den for støtter, så vet vi at det... De støttene som skal være til den, de kommer inn på dette arket som skal ha mer av tegningen inne her. Så. Så kjører vi View Wizard. Og da får vi trekantstøtter som vi skal ha. Åpner den. Next. Jeg tar Custom for å se at det kan si jeg vil ha den. Jeg kan for så vidt se at han ikke tar så stor plass på arket, men han kan vel for så vidt være sånn. Close han. Tar jeg bare en der, og så tar jeg en isometrisk finish. Prøv å plassere han. Hvis vi tar 1-2, vært voldsomt av med lære, da går det sikkert. Ikke sikker om jeg får plass til den hin nå, senere. Men da får vi. Den skyggelagt, så jeg ser den litt mer. Går på Select Properties, og så Show Drawing, Show Shedding in Drawing Muse. Så OK der. Så ser vi det rammer rundt, og man må oppdatere den. Da går vi på Update Views. Da kan vi inn og legge inn litt mål her. Da kan vi bare ta bredde på den. Kan en bruke enten distance between eller sånn, da kan vi ta og legge inn på sketching, så kan jeg gå på grid options og så er OK da, så show grid. Da kan jeg få lagt ut avstandene, sånn at det er passelig i forhold til så det er parallelt på målene.
så skriver vi det som kommer da nå, det vil komme før, og så tar vi i dagen vil det komme etter. 45, og så gradetegnet. Så var vi ok. Kommer litt langt utenfor da, når vi kommer. Så lurer på hva før det beveger seg her, så har jeg en sånn 3D-mus jeg kan justere, eller så må jeg bruke disse nede her da, eller hjulet på den andre. Men så da får vi ta høgden da. Det er vel det målet vi trenger. Høgde da. Jeg liker ikke helt når disse krysser hverandre på mållinjene her, men jeg vet ikke om det er noe bedre å dra den inn der. Nei, det er samme hva en snur på dette, så vil det bli litt sånn. Vi får bare ta den ut igjen da. Han lyt bare bli sånn i dette tilfellet. Da tror jeg at vi må ha fått den med, det viktigste. Det var ikke så mye ting som skulle på plass på den der for å få den til. Da kan vi ta og slå av igjen den gridden. Sånn. Og så må vi lage den. Og den vet jo kalt for trekantstøtte, for det er jo alle tegningene som vil bli på. Jeg bare kjører inn nye ark for den. Sånn, så får vi tro vi får plass til den andre her. Vi kunne jo ha fått inn titelfeb, men da kan vi ta senere. Det er ikke noe hast med det enda. Nei, vi sier oss fornøyde, Sola.